Vi har kommit till dag 1B av World Series of Poker Main Event. Jag är här med Triana Iglesias från Norge. Hello. Hur mår du? Bra, nå begynner det å gå bedre. Jeg var veldig, veldig nervøs i dag på dagen. Mm. Litt sånn at jeg ikke, altså, første to timene så trodde jeg ikke å drikke. Jeg hadde en sånn stor flaske med brus, men jeg skalv sånn. Så jeg blir liksom sittende litt sånn på hendene mine, ja, ja. Så ikke folk skulle se at jeg skal. Ja, ja. Men nå går det bra. Nå går det bra. Ja, det tar liksom en time eller to før jeg liksom klarer å slappe av. Mm. Har du spelat mycket poker? Jeg har ikke spelat mye. Jeg begynte for et år siden, mm. men jeg har hatt veldig gode lærere. Mm-hmm. Mm. Hvilke har lært dere? Eller lærer. Jeg har hatt Stefan. Aha. Ja. Mm. Ja, han er god på å spille poker. Ja, og tålmodig. Mm. Man må være det hvis man skal være læreren ja, min. Ja, spesielt i en sånn her turnering, når det er så... Ja, men altså, man skal være tålmodig hvis man skal være min lærer også. Ja, så det skal man ja. Være. Han har liksom lært meg. Når jeg møtte Stefan første gang, så hadde jeg aldri spilt poker ever, liksom. Nei. Da kunne jeg ingenting. Du så visste Stefan... ikke om flash eller straight jo, var mest? Jo, altså, jeg visste sånn halvveis, men det er fordi man liksom alle har fått med seg det, for poker er så stort. Men jeg hadde ikke spilt, så Stefan har faktisk lært meg liksom, spille. Han har lært meg å spille poker sånn, from scratch. Liksom. Men passer det da? Tycker du det roligt? Ja, ah, kjempegøy. Det det, ja, det dritmoro. Ah. Det en av de få tingene som jeg fortsatt blir nervøs av. Mm. Og jeg det skal veldig mye til for å gjøre meg skikkelig nervøs og sette meg veldig ut av spill. Ja. Men poker... Det blir jeg nervøs av ennå. Det vel derfor jeg liker det litt, for jeg får høy puls og adrenalin. Ja, det klart. Ja, ja, altså, du kjenner i Norge, men nu kommer dette å ses i Sverige og litt andre länder også. Ja. Hva du kjent for annars? Jeg hva jeg gjør, tenker du på? Jeg programleder for Paradise Hotel nå, og så har jeg jobbet mye som modell, og nå skal jeg bli pokerstjerne. Ja, nu skal du bli pokerpro. Nå skal jeg bli pokerstjerne. Jeg spiller for Team BetSafe, ja. Og de er jo, BetSafe finnes jo i Sverige også. Ja, ja, absolutt, absolutt. Men jeg Team Norge da. Hei, Norge! Det så. Ja. Jeg tenkte på Iglesias, er du slekt med Julio og Enrique? Nei, jeg ikke det. Men jeg halvt spansk, så mammaen min fra Spania. Ok, så du prater spansk også? Si. Det gjør du. Også svenska og norsk og alt det der. Eller jeg snakker ikke svensk, det vil jeg ikke se ut på meg, men jeg skjønner dere. Jeg taler lite svenska. Ja, men det er bra det. Det gjør det bra, det er bra. Har du något mål för dagen nu? För ni spelar alltså 5 stycken 2 timmars levels. Ja. Och nu har det gått 2, inte sant? Ja. 2 levels har gått. Hur mycket marker har du? Ungefär? Jag vet inte. Du har okej med marker alltså. Ja, jag har lite mer än när jag startade. Du har lite mer än du startade. Ja. Det är bra. Ja, jag syns det. Jag är förnöjd. Vad är bästa handen då? Jag hade 2 S och så låg det en S i floppen. Oj då. Så den var bra. Det var inte det marker. Och så där. Ja. Kosma då vet du sin alla på bordet mitt är män så blir jag liksom. Ja. Kan du använda det att du har lite så här att du är lite snygg tjej och så mot dem? Använder du dina ögon så här? Jag tror det idag kanske. Det ska man göra. Det är fel att inte göra det. Nej, jag vet inte men jag känner att det jag har mest bruk för jag må innrømme at jeg ikke kjempegod med tall. Så sannsynlighetsberegning ikke min sterkeste side, men jeg ganske god på å lese mennesker, tror jeg. Og så tror jeg det hjelper litt å være jente, for jeg litt uberegnelig. Jeg tror de mennene synes det litt vanskelig. De litt sånn... De ikke helt sikre på om jeg kan spille poker, eller om jeg ikke kan. Men det jo ikke selv heller, så enda. Så... Men det kan vara en bra strategi att få dem att tro att du verkligen inte kan. Nej. Så ja, det är bra, det är bra. Men jag hoppas att du klarar det igenom hela dagen så snackar tusen vi mer sen. Tack, det gör vi. Tack för mig. Tack.